Hei! Her kommer et nytt idiom. Dette blir nummer 25. Så hvis du har sett på alle idiomene mine nå, så har du litt forskjellige typer du kan bruke når du snakker norsk. Også når du skriver norsk. Hvis du tenker at du skal bestå B2-nivå, eller Bergenstesten, da bør du bruke idiomer. Noen, en eller to eller tre, i dine tekster. Fordi når man tenker på B2-nivå, så tenker man at man kan forstå idiomer, og man kan også bruke de riktig. Det er en del av nivået i seg selv. Dagens idiom er kryss i taket. Kryss. Dette er et kryss. Taket er taket der oppe. Dette er et uttrykk vi bruker når det er noe som ikke ofte skjer, men det skjedde i dag. For eksempel, han har ikke drukket kaffe i dag. Oi, da setter vi kryss i taket. Det var ikke ofte. Eller, barnet har spist grønnsaker i dag. Hvis det er et barn som ikke liker grønnsaker. Men i dag har barnet spist grønnsaker. Da, wow, så bra, har du spist grønnsaker? Da setter vi kryss i taket. Noen andre eksempler. Oi, det sier vi når vi er overrasket. Oi, du kom presis i dag. Kryss i taket. Da er det kanskje en kollega som aldri kommer presis. Alltid kommer 5 minutter, 10 minutter for sent. Da setter vi kryss i taket, fordi det var noe som ikke skjer ofte. Neste. Babyen sov hele natta. Nå må vi sette kryss i taket. Kanskje det er en baby som gråter mye på natta og våkner opp og mamma og pappa sover ikke bra. Og så er det en natt som babyen sover hele natta. Våkner ikke. Wow! Kryss i taket. Ok? Så nå har du kanskje forstått hvordan du bruker det. Og du kan prøve å bruke det selv. Hvis det er noe som skjer, som ikke skjer ofte, da kan du si, oi, det var bra. Kryss i taket. Ok? Ha det godt!